En liten feil fra banken gjorde Reggie til verdens rikeste mann. Da han skulle sjekke bankkontoen viste den plutselig 4 billioner dollar. Det tilsvarer 24 000 milliarder norske kroner. Well, I was definitely surprised when I looked at my account and saw that much money in there. I looked up and I've just never been a trillionaire before, so I think technically I may be the first ever. Reggie er sjef for en fastfood-restaurant i Øst-Texas, og til tross for sin nyvunne rikdom gikk han på jobb som vanlig. He needs to be my friend even more then. Hey, Reg, come on back. Let's talk about a loan. Oh, obviously a mistake. Really? Really. What's he doing here then? I logged out and logged back in my account 8 times to see if it was still there, and every time I did, it was still there. So. Same numbers? Same, exact same number. Wow. Tiden som verdens rikeste varte ikke lenge. Banken oppdaget raskt feilen som de sier skjedde under en oppdatering. Unfortunately. Banken har bedt innstendig om å ikke bli identifisert.